Okay, gutta. Jeg vil ha en clean fight, en fair fight. Husk 30% til huet. Følg min instruks til enhver tid. Forsvar dere selv til enhver tid. Og så koser vi oss. Shake hands. Let's go! Runde 2.
Klar for runde tre. Thank you.
Fram til en avgjørelse. Det ble meget jevn sådan. 29-29, 37-27. Enstemmig decision med andre ord. Vinner fra rett hjørne og Luke Lettelig Santal!